Hei. Jeg er Steinar Sørbøen, sauebonde i Ål i Hallingdal med 150 vinterfôr av sau. Fjellbonde. Og så driver firmaet Steinar Sørbøen Landbruksprodukt sammen med datteren Ingebjørg. Vi driver med fuktbestandige platu og utstyr, alt slags utstyr for sau. Og selvfølgelig når vi er så spesialisert, så har vi som mål å være best i Norge på de to produktene.